Okay, let's give it a little. Music, hopefully interesting. We have some interesting music in the bucket. We're going car. We have fritids program. Tenk på det at jeg egentlig har fri fra det i dag. Men skal du ha det fint, så godt det svette og slå litt. Kjøp hus med ferdig kjeller. Og vi sitter. Skaff deg nok cola, sigaretter og dusj. Rimelig ofte.